Kjendisene vi skal møte i dag noen skikkelige tøffinger, og da bør det vel ikke være noe problem å gjøre et intervju i denne tilsynelatende helt vanlige stolen. Eller hva tror du, stol? Jeg ikke så sikker på det, Magnus. Jeg ikke så sikker på det. Nei, ikke jeg heller. Vi har avtalt et tilsynelatende vanlig intervju om det å være tøff med tøffingene Vegard Shortcut Olsen og Erlend Elias. Det kjendisene ikke vet er at inne i stolen de skal sitte på, har vi gjemt vår reporter Emilie Skolmen. Emilie har skjult seg inne i putene og klar til å skremme kjendisene i det de setter seg ned. De tøffe på TV, men hvor tøffe de i skremmestolen? Vegard Shortcut Olsen har tatovert artistnavnet sitt over hele armen. Han har blitt slått ned i Bogstadveien og ranet to ganger i Oslo sentrum. Han sier selv han har opplevd alt, og en av Norges tøffeste kjendiser. Hva det du gjør som gjør deg så tøff? Det lang tid har, da. Vegard kan fortelle lenge om hvor tøff han men i det han får beskjed om å sette seg ned i stolen, aner han ingenting om at hans tøffe ytre i ferd med å bli avslørt som en pløff. Fy faen, helvete! Fuck oss! Shortcut imponerer ingen med sin paniske flukt fra skremmestolen, kombinert med vannsøl og stygge banneord. Vi klare for neste deltaker. Kjendisstylist Erlend Elias har vært med på 71 grader nord, Norges tøffeste kjendis. Og han har hatt kreft i testiklene. Han utvilsomt en av Norges tøffeste kjendiser. Eller han det? Du kommer rett fra 71 grader nord, Norges tøffeste kjendisinnspilling. Yes, rett fra Villmarka. Kan du mye om å være tøff? Ja, det vil jeg si. På alle mulige måter. Men skal vi stå her? Nei, ja. Ja, da kan egentlig bare sette deg ned. Ja. Erlend Elias ivrig på å sette seg ned og fortsette Villmarkspraten. Vi venter spent på å se om 71 grader nordkongen like tøff som han påstår. Fy faen i helvete, satan! Fy faen! Erlend Elias kaster vannglasset i desperasjon og hyler som en både skremt og stukken gris. Kjendiser som vanligvis tøffe på TV blir altså livredde av å sette seg i en stol med en reporter inni. Vi kan derfor konkludere med at Norges tøffeste kjendis definitivt ikke en av disse to. Men takk for at dere stilte opp.